e 8 son, van pasando as estacións. Roibo, verde, pardo, azul, van pra diante a recu. Teñen cada en seu labor, van por Timuz e arredor. Nunca van descarrilar, Tomás e os demais. No, eri troppo lontano. Sì. En dag på øya Sodor. Thomas sto der med enden i kleber, helt til Patrick kom inn på stasjonen. Thomas, neste gang du er i en lokomotiv i en godstog, så ikke stå på denne nye godstoget. Har vi en ny godstog? Jeg visste ikke hva det. Vel, den er i hvert fall ny, som eksempel den der. Hei. Så hvis du skjønner det, hvis du skjønner hva jeg mener på, så adjø, amigo. Thomas var litt skeptisk på det Percy sa. Uansett, han tøffet rundt i fastlandet og Vikerstown. Han likte utsikten av stasjoner og fjell. Han stoppet i stasjonen, men Patrick var ikke der. Kanskje Patrick har mye arbeid, sa han til seg selv. Og han tøffet videre til togstallen, men han var fortsatt skeptisk. Inntil videre kom Patrick på togstallen. Han var sliten og trøtt. Så skrev de videre med passasjervognene. Vel, vi kan gjøre det neste gang. Det er veldig fint, Thomas, om du kunne hjulpet meg med det. Men jeg tror det er best at jeg... Jeg tror jeg takler det som et ja. Hvor er Thomas? Jeg trodde han skulle vente på meg. Trodde jeg. Hvorfor det? Men du sa, nei, han drar til nye godstoget. Hvilken nye godstog? Vel, vi kan se at den skaper forvirring og forsinkelser, kan du si, sa Patrick. Og jeg er redd for at Patrick hadde rett. Hei, flytt dere, drittvogner, sa Thomas. Au, sa vognene. Du skulle ikke gjort det der, idioten. Og klapp igjen og holde kjeften. Thomas tøffet i. Han ble overrasket over å se hvor stor den nye tauvognplassen. Tauvognplassen er sånn at du skal trekke godstoget med tau opp i lange bakken. Vi er klare, sa godstogene. Men de visste ikke at lokføreren og Thomas var på skinnsporet. Og så ble det problemer. Lokføreren prøvde på bremsene, men de gikk ikke inn som planlagt. Thomas var dratt oppover og oppover. Thomas visste ikke hvor høyt han skulle dra. Han bare votta. Men han skjønte ikke hvor han skulle dra hen. Nei, det fant vi en snarvei, Thomas. Men hvordan skal vi komme oss dit? Sa de. Og snapp for han av. Thomas rygget fremover. Og vognene spratt i to krasj. Rett ned. Alarmen gikk som bare det. Nei, sa lokføreren. Og så gikk til trøbbel. Godstogene for rett inn i togstallen, og så ble det krasj. Alle var like hele, og Thomas. Han hadde også en kjent lyd inn i distance. Helt til han skjønte hvem det var. Og Patrick var selvfølgelig kontorsjefen.
Vel, jeg er glad for at du prøvde å hjelpe din gamle venn, men du må huske at mine ordrer kommer alltid først hvis du skal spørre meg. Ja, sjef. Beklager, sjef. Så Thomas ble fikset rett ned igjen. Vel, hvordan likte du utsikten? Den var god, men neste gang tror jeg du skal beholde utsikten for nå av. Sånn er der. Det føles som Oslo. Jeg tror jeg bare litt må ha det på tid. Du vil gjøre det igjen? Hvorfor? Neste video. En dag på øya Sodor Thomas varmet hjulene sine. Alle lokomotivene gjorde det for en fin dag skulle oppstå. Så kom Patrick inn og begynte å terge Thomas en gang. Hei Thomas, hva gjør du? Jeg begynner å våkne opp. Hva da? Har du hørt om det? Du skal jobbe på smelteverket, hvis du ikke er redd for det da, akkurat. Pø, smelteverket. Vel, det er du som gjør det, beklager. Vel, det er du som gjør det, beklager. Jeg kan gjøre det på min egen hånd, dessverre. Så, ja, gjør dine egne oppgaver for en gangs skyld. Thomas synes det var morsomt å gjøre flere sine oppgaver, men han likte ikke smelteverket. Det var skummelt, rusten, og alt i hop var ikke som det var planlagt. Thomas, han likte ikke smelteverket uansett, og det var en tøffe tegn. Han syntes det var creepy, og ingen av lokomotivene var gamle fra før av. Han stoppet opp. Jeg er ikke redd, nei da, jeg er damlokomotiv Thomas. Det er mitt navn. Thomas tøffet forsiktig. Han så at alle lokomotiver styret på han, den gamle lokomotivene styret på han med sin egen. Slapp av, jeg skal hjelpe dere en dag. Jeg håper det. Vi håper det, Thomas. Å, stakkars liv. De for alle opplever hvordan det var en nyttig lokomotiv. Plutselig sånn en spøkelsetog. Å nei, en spøkelsetog. Takk for det, historieforteller. Du er en veldig nyttig historieforteller i hvert fall. Å nei, hva skal jeg gjøre? Tøffere gårde? Ja, jeg tøffere gårde. Han gjør min annen gjør smelteverket, og han gjør lokomotivene. Jeg skal hjelpe dere. Jeg tror meg ikke engang. Jeg så faktisk som en skummel tog. En skummel tog. Og når var du sist gang så noe skummelt tog? Sånn en gang når du ikke tror på begge stod ut en gang. Men så får du jo. Ja, det husker jeg veldig godt. Hvordan gikk det med begge stod ut egentlig? Som jeg sa, begge stod gutta finnes ikke. Det var bare en legende. Og vent for jeg skal snakke med kontrollsjefen. Thomas, beklager hvis jeg må overlegge stemningen litt, men du må levere en godstog til fastlandet til Hviterussland. Beklager, du må også tøffere smelteverket igjen, så beklager for det. Å nei. Så Thomas og tøffet trist å gå til smelteverket. Thomas lurte på hva ferdig med kontrollsjonen med Vickers Town. Thomas også lurte på hvordan han skulle trekke godstog til fastlandet og til Liechtenstein også. Thomas fikk beskjed. Vel, vi trenger noen lokomotiver til å gjøre jobben her, og vi har ikke noen penger til å gjøre det. Vel, jeg kan prøve i hvert fall, men jeg kan også prøve å hjelpe til hvis det er en nød. Og det er jo kjempefint, Thomas. Du kan levere dette til smelteverket, eller hva? Hvis du ikke er for redd, så. Thomas så veldig redd ut. Thomas tøffet tilbake til smelteverket. Og han syntes det var ikke koselig. Alt ser så skummelt ut. Kan jeg være så snill å tøffe tilbake til Sodor? Men han ble oppglad og tøffet inn. Han var også glad. Jeg er ikke noe redd, og prøv å ikke skremme meg denne gangen, ok?
Jeg er ikke redd, ok? Dette er barnslig. Vel, jeg har en overraskelse, Thomas. Bare vent og se, jeg har en overraskelse. For en overraskelse? Hvilken overraskelse er du mener på, da? Plutselig så hørte han en fløyte som hørtes veldig kjent ut. Plutselig kom en spøkelsestog. Å nei, noen må hjelpe meg, please. Men heldigvis så var det bare en andre lokomotiv. Dette er en psykic-tog, vi kaller han for Frank. Ja, beklager hvis du skremte deg, Thomas, det var ikke meningen heller. Så jeg er Frank, Thomas. Jeg tror jeg aldri var redd for meg, i hvert fall. Å, beklager, jeg misforsto. Så Frank tøffer godstog til et fastland til Vikingstern og alltid husker på tudet til Thomas når han var oppe med Vikingstern. Og som jeg vet, som jeg sa, alt gikk til planlagt. Jeg var ikke redd i hele tatt. Så tusen takk for at du så på, sa Thomas. Men legenden er der fortsatt. Yes, det var for Thomas, og selvfølgelig spøkelsetoget.